Men her til VM-studio i Prinsens Hage. Vi har fått besøk av Tina Wulff og Jonas Berg Johnsen. Velkommen så mye til begge. Hjertelig takk. Det begynner å dra seg til det sluttspillet nå, og underholdningsverdien, den har steget den, Jonas. Du var litt kritisk tidligere her i ettergruppespillet. Ja, og fikk jo tyn, kanskje med dette. Flere kompiser også som ikke kunne forstå det i det hele tatt. Men jeg følte at jeg hadde sittet og sett de samme fotballkampene gjenta seg gang etter gang, og for mye labert tempo, flere kamper som ikke ble riktige i den siste fasen. Nå skal vi jo for eksempel Japan ikke videre på dramatisk vis med færre gule kort enn Senegal, men Senegal-Kolumbia synes jeg fortsatt var en kjedelig fotballkamp, selv om det var dramatisk på slutten. Så man glemmer litt at underholdningen på slutten av kampen har vært bra, men hva skjedde egentlig frem til det ble avgjort? Ja, førte jeg i hvert fall, men det har tatt seg opp veldig. Ja. Er du enig i det, Tina? Og var det kjedelig i starten? Ja, litt grann. Litt kjedelig har det vært. Jeg tar meg selv i å sitte mye på telefonen underveis kampene, så det betyr jo at det blir ikke... Det er et dårlig tegn. Det er et dårlig tegn. Det det jeg også har gjort, tidligvis. Ja. Og da ble det en tweet. Ja. Og så fikk man en tyn, og så får man tåle det. Så får man tåle det, og så har det blitt dramatisk i åttedelsfinalene med to straffekonkurranser i går. Veldig mange av stjerne har bommet. Hva er årsaken til at det største stjerne ofte går på den smellen når det gjelder som mest, Tina? Det jo nerver da, helt klart. Du bærer jo hele nasjonen på skuldrene når du går frem der. Og, ja, jeg har vært i et par straffekonkurranser selv, og jeg, ja, for å, det, uten sammenligning for øvrig. Det, i toppserien så er det gjerne 25 på tribunen, men du er nervøs når du går frem der og skal ta straffa. Altså. Og det... Jeg tror det det som gjør det. Og så må vi jo ta frem det der med keeperen da, som hopper en meter og halvannen ut fra streken, for det har jo åpenbart betydning. Og dommerne snakker jo med dem før straffekonken også, men ja. Det virker ikke som de bryr seg i det hele tatt. Det Nei, det synes jeg er veldig merkelig. De bør jo slå ned på det, for det jo en regel. Du skal jo ikke gå fra streken din. Ja, og vil ikke det bare bli utnyttet mer og mer? Jo, når man slipper jo nærmere hver gang. Ja, jeg synes jo det. Ja. Og det gjør det ikke lettere for sånne nervebrak som Luka Modric. Han så jo så dratt ut, og jeg hadde følelse på han. Jeg heia jo på Danmark i går, men akkurat han synes at det var hyggelig å score. Fordi ja. Han hadde bommet en gang til, og Kroatia hadde ryket. Han hadde jo ikke kunnet reise hjem. Nei, stakkars. Men jeg ville at han bare skulle gå ut, apropos det med press og sånn. Bare ta på seg det ansvaret å gå ut og ta den første straffa, og klinke den opp i krysset. Og ikke liksom nummer tre, og så fisler noen, men du satt den da, og du vant til slutt, så det var greit. Altså så Ghana Uruguay, da Suarez redda på hvert i straffeskytteren, først bom, ja. Så gikk han rett frem og skåret rett etterpå. Ja. Guyan, var det det? Guyan, ja. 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 Ja, det husker jeg, og det sånn du skal gjøre det, mener jeg. Mm. Fordi da kan du, da går du foran, viser resten av laget, jeg uredd, jeg setter en straffa, klart hvis han bommer så jo fallet enda større da. Jeg synes det veldig tydelig å se på spillere nå da, hvem som kommer til å bomme og hvem som kommer til å score. Ja, hvordan ser du det? Nei, altså du ser det på hele måten de går frem til ballen på, du ser det på øynene deres. Ja. Nå kommer ikke på navnet, men han ene dansken som bomma i går, jeg sa det i det han... Jørgensen, ja. Den går avgjørende. Mot ballene. Altså han er så nervøs. Det bare lyser usikkerhet av hele byen. Ja. Men det var jo noen straffer som var ganske gode som ble redda, mens andre var jo ser jo dumme ut når keeperen går riktig vei. Det rare var, sånn som jeg tror Jørgensen, eller om det var Kron Deli, det sånn som ikke, åpenbart ikke ser hva keeperen gjør. Og da er det jo ikke noe vits å finne ut keeperen hvis du... Nei. Altså, Kron Deli satt han jo, men Jørgensen, ja. Det ser jo ikke bra ut. Men jeg mener jo alltid at du må jo bare skyte hardt og lavt, helt ned mot hjørnet. Jeg skjønner ikke at det ikke er flere... Jeg har jo et kjempegodt tips, altså jeg har jo nesten aldri bommet på straffe, jeg var jo straffeskytter. Ok. Og så spilte vi kvartfinale i cupen mot Kolbotn, jeg har vært ute i 8 uker med skade. Kom inn siste 10 minutter av kampen, og så ble det jo da ekstra mange av straffekonk. Jeg hadde ikke kjenslene i det hele tatt, går frem dit som nummer 2 tror jeg, og har hatt et fast hjørne i alle år. Jeg har skuttet samme side, ned hardt til venstre, aldri bommet før. Bytta side, og selvfølgelig, det måtte jo skje det som skjedde. I bomma. Men tror du at konkurrentene dine er klare på at du har et hjørne? Nei, og det fordi at det var veldig dårlig dekning av toppserien når vi spilte. Jo, men når du dagene tatt opp da. Ja. Men jeg husker jo det legendariske da Jens Lehmann hadde lappen med de argentinske straffeskytterne i 2006. Det var på en måte
første gangen det ble en skikkelig stor snakke, så tyskerne åpenbart hadde gjort veldig grundig hjemmelekse der. Mm. En ting var jo å pygge det og ha den lista, det andre var det psykologiske. Ja, ja. Jeg vet hvor du skyter. Yes, og bare vise det med den lappen. At, og det var veldig tydelig liksom, at keeperen kom bort og... Hva har du tenkt da, Tina? Du skyter alltid ned til venstre, keeperen står der med en lapp. Tina skyter ned til venstre. Hva gjør du da? Bytter du siden? Altså, jeg hadde jo egentlig i utgangspunktet ikke kommet til å gjort det da, men nå gjorde du det den gangen der da, og jeg tror faktisk, jeg husker ikke navnet på keeperen da, for jeg veldig dårlig på navn, men hun tror jeg visste hvor jeg skjøtte hjem, og det var sikkert det jeg tenkte når jeg gikk dit, så bytte jeg siden, og så gikk det galt. Fordi da jeg spilte Frigg, uten sammenligning for øvrig, ja, da jeg var 15-16 spilte vi, var det en, på mitt lag som alltid, så han skjøt alltid den samme siden, og det visste etter hvert motstanderne faktisk. Men han skjøt, han traff nesten alltid stangen, selv om keeperen sto litt til den siden og kastet seg den veien, så hvis den lå stangen hardt. Ja, så... altså skyter jo hardt I et hjørne, lavt, så går den inn altså, det gjør det. Et lag som håndterte presset mesterlig, det var Russland på hjemmebane, et russisk lag som vekk mye oppsikt, fordi de løper så ekstremt mye, Golovin løp. 16 kilometer, desidert jeg spurte, hvordan reagerer dere på disse tallene som Golovin og resten av russiske mannskapet leverer? Det jo veldig, veldig høye tall, og hver for seg så noen hundre meter eller en kilometer eller annen mer her og der høres jo ikke så mye ut, men totalt sett, når de da har vært oppe I 118 kilometer I ordinær tid I den åpningskampen, I en kamp de vann 5-0 hadde ballen nesten hele tiden, jeg skjønner ikke hva som var vitsen med at de skulle løpe så mye en gang, og så var de helt nede I 96 mot Uruguay, Med en mann mindre. En mann mindre, riktig nok. Men de hadde nok plusset på 10 kilometer, da, så hadde du fortsatt... Vi kan nesten sånn at de løp mindre på bestilling, for at nå hadde det blitt så mye fokus på det. Også, men det mest imponerende var jo en ting, hvor mye de løp, men måten Golovin for eksempel orka å jobbe hjem på en spansk kontering I 119 minutter. Altså, han var helt vild. Ja. Og jeg synes jo det lov å være godt trent, men det klart bakteppet her jo uggent. Ja, Tina, hvor viktig løpskapasiteten og kunne løpe noen kilometer ekstra når et lag gjør det I fotball? Det klart kjempeviktig. Og så har du litt det der med valgene du gjør da. Hvis du ikke så sliten på slutten av kampene, så tar du kanskje ikke de dårlige valgene. Men klart at springer du mye lenger I motstanderen, så har du jo selvfølgelig en kjempefordel da. Det ikke tvil om det. Når man spiller mot et lag som Spania, så jo løpinga enda viktigere fordi de så glad I kjelen med ballen. Hadde jo nesten 1100 passninger vel I går. Og så hadde vi den Denis Cheryshev-saken der faren sier at sønn Cheryshev, stjerneskuddet, har brukt veksthormoner, altså doping. Benekter det da? Men det... Ja, sønnen går ut og benekter det dagen etter, og så plutselig så har han vært god, men startet jo på benken. Ja. Han gjorde jo det for så vidt tidligere mesterskap på, og folk begynte å liksom, spekulere hvorfor han ute av taktiske årsaker nå. Men han kom jo inn, og han jo I troppen, så de bruker han jo selvfølgelig uavhengig av... den type spekulasjoner og så videre da, men ja, jeg synes det super fishy. Vi snakker om Russlands, Putins Russland, som gjør, altså går over lik for å få tak I det de vil ha I forbindelse med Sochi. Ja. Det nordkoreanske slaver som har bygget stadionene. Det faller milliarder av kroner I lommene på oligarker som kompiser av Putin som har lov til å bygge disse anleggene. Alt jo mye som ikke på stell, da, for å si det sånn. Så at de skal eventuelt ha noe på seg vil jo ikke være veldig overraskende. Men selv om det også selvfølgelig viktig å springe veldig mye I løpet av en kamp, så det jo først og fremst de taktiske og tekniske ferdighetene som jeg tror blir avgjørende. Da. Men hvis man har dopa seg da, I forkant av det mesterskapet her, så vil man jo mest sannsynlig restituere mye fortere enn alle andre lag. Da har man det bedre utgangspunkt når man kommer inn I disse kampene her da. Og så blir det tekniske og det taktiske, det blir jo bedre fordi du orker mer, du mer klar I toppen. Akkurat det altså, de som mener at utholdenhetsdoping ikke har noe for seg I fotball, jo helt på jordet, åpenbart. Og nesten alle disse russiske spillere spiller jo også hjemme. Og det, vi vet jo generelt at det veldig dårlig dopingtesting I fotball. Det gjelder jo ikke bare Russland, det gjelder jo overalt. Det finnes jo nesten ikke blodtesting, det en del urin, men... Ja, for det spurte Erik Panserhagen, som spilte I senest St. Petersburg I 3 sesonger. Hvordan var antidopingarbeidet det jeg spurte? Og han svarte, det var ikke eksisterende. Ja. Det testet ikke. Og nå her spiller alle hjemme serier, nesten. Mm. Det jo grunnen til... Noen har spilt en del Europa-league og Champions League og sånn, selvfølgelig. Men også I lys av det Putin og Russland gjorde I Sochi, det her like viktig for deg.
hvorfor skal vi egentlig stole på deg når det er sant? Jeg stoler ikke på det helt, og det gjør jeg selv om det gøy å se russerne euforiske, og de var virkelig sånn glede seg ut på gata. Jeg følger folk på Instagram som der og jobber og sånn. Det ser jo helt fantastisk ut, og man sier jo I Russland at en smilende mann en dum mann, men nå smiler jo russerne om kapp med sola der borte. Og det jo kjempegøy at de får den idrettsleden, men jeg synes at det skurrer. Så mange fotballspillere nevnt I McLaren-rapporten nå. Det har ikke vært noe fokus på det. Nei. Men det blir spennende å se om det her blir eventuelt avslørt, hvis det noe da. Ja. Skal det også spilles en kamp om få minutter? Belgia mot Japan, det kanskje den minst åpne kampen? Belgia Belgiens største favoritten I hele åttendelsfinalen? Ja, altså Belgia skal jo utgangspunktet vinne kampen her lett, tror de. Men det klart, det veldig mange på hvert av lagene som står I fare for å miste en eventuell kvartfinale. Jeg tror det kan spille inn I den kampen her. Jeg håper jo at vi får en kamp med mye mål, og at det blir gøy å se på. At underholdningsverdien der. Japan jo et heldige som med I sluttspillet. Hadde kanskje ikke vært der, hadde ikke vært for det røde kortet som Colombia fikk helt I starten. Nei, og den kampen så var det ikke spesielt imponerende, selv om de hadde 87 minutter med en mann mer. Men det var sterkt at de kom tilbake to ganger mot det sterke Senegal-laget. Det jo det som til syvende og siste gjør at de her. Og så bytta jo de veldig mye på laget, satt ut alle som har skåret blant annet I den pool-matchen. Gjorde dem litt på formasjonen, prøvde 4-4-2 litt grann. Det så jo ikke bra ut, men nå gjør jo Polen da, som veldig mange av de andre lagene som allerede har slått ut, vinner sin siste kamp og gjør sin beste kamp når man allerede ute. Men at de gikk videre var jo litt flaks. Til slutt kunne jo faktisk Senegal og Colombia avtalt og spilt uavgjort, og så hadde jo japanerne røket ut da. Og det at de gikk videre på færre gule kort, det synes jeg helt greit. Hva ellers skal man gjøre? Så noen foreslår å sende tredjekeeperen til den andre kampen, sånn at Japan kunne hatt straffekonk mot Senegals keeper og motsatt da. Når kampene går samtidig og det forskjellige byer, for da kunne man fått en sånn avgjørelse på det da. Det jo en veldig spesiell... Ja, det litt kjedelig. Ja, men hva skal man gjøre da? Nei, jeg har ikke noe bedre forslag, for det finnes jo ikke så veldig mange måter. Men tredjekeeper det beste jeg har gjort, faktisk. Ja, det ikke så dumme forslag, faktisk. Men det klart, det jo litt Dana Cup-følelsen. Ja. Det bedre med gule kort enn med myntkast, I hvert fall. Ja, for loddrekning ville jo vært liksom neste. Ja. Og da begynner vi I hvert fall å snakke bingo. Ja, da, så, det hadde vært kjedelig. Kan man ha det I bakhodet. Ja. Men det med gule kort irriterende nå. At såpass mange har trøbbel, nå må jo Casemiro stå overfor Brasil for eksempel, at ikke de strykes etter gruppespillet, synes jeg litt rart. Ja, for den regelen bør endres. Det to gule kort, og så det ut. Ja. Mange mener at det den regelen bør endres. Ser du enig I det? Får du gult I kamp 1 og 2, synes jeg det greit å stå over I kamp 3. Ja. Men kan man ikke stryke når man begynner på nytt I sluttspillet? Jeg trodde egentlig at de gjorde det, men har de... Ja, det trodde de også. Ja. Men, nei, det gjør vi ikke det altså. Ok, nei, det trodde de, at de strykte til finalespillet, men det kjedelig. Japan et lag vi også vet ganske lite om. Snakket med Frode Jonsen på forhånd for å få litt insight. Han forteller at det veldig europeisk inspirert, men samtidig har det en sånn... en regel I hjemme ser at det maks to utlendinger pluss en sørkoreaner, så det tre da. Men de prøver å dyrke egne japanske spillere. Jeg tror ikke det en smart løsning når man litt på siden her. Ja, det jo ganske ekstremt faktisk, med såpass få. Jeg vet ikke hvordan det hadde gitt utslag I norsk fotball. Det hadde jo kanskje blitt noen av lagene. Hadde jo Brann for eksempel, hadde jo antageligvis hatt kjempedrøbbel. De har jo 9 år, ikke sant? Men om det, så japansk klubbfotball, standarden der, det jo helt fingrene I været for min del, ikke peiling, men Japan var jo god I kvaliken. Kvalifisert for greit videre på gruppa med Saudi-Arabia og Australia, og har jo vist her at de bra. De har jo masse spillere på I Europa som gjør det godt. Men hvor avgjørende det med å på en måte ha en så proteksjonistisk holdning til utlendinger, tja. Jeg ikke kjempefan. Nei, jeg skal ikke skryte på meg å vite så mye om Japan, altså. Jeg har veldig lite å komme med når det gjelder det laget der, egentlig. Og du har troet på Belgia, nå det veldig nært kampstart her. Det rett før vi går av. Hvordan tror du ikke den kampen her ender? 3-0 til Belgia, tipper jeg. Jonas? Ja. Jeg tror det blir en jevn match, at begge lagene skårer, og at de fort kan få en lang kveld. Det blir spennende å se. Da vi tilbake I pausa, og etter kampslutt på Jensen.